Med oss I dag har vi en BMW M240i. Jeg kommer til å vise eksteriøret, interiøret og ikke minst ta med ut på en prøvetur. Mange ser på dette som lillebroren til M2, men kan det være like gøy? Mitt navn Martin, og du ser på CarView. Hvis du ønsker å se flere biltester og bilinnhold, setter jeg stor pris på om du går inn på YouTube-kanalen min og abonnerer på kanalen og trykker på varsleknappen. Det muliggjør mer bilinnhold fremover. Her sitter det en B58-motor. Den yter en 374 hester og hele 500 newton. 0-100 på ca. 4,3 sekunder. Det som skiller denne fra M2 jo at M2 har en S58-motor, yter ca. 40 newton mer og har en 460 hester. B58-motoren derimot jo særdeles solid. Jeg vil si at dette et smykke av en motor. Det har vært lite feil med dem opp igjennom. Så et godt valg I denne bilen, og det nok med torque og power. Det jo lite som slår sorte biler, spesielt når det regn. Her har vi sorte detaljer på bilen. Det jo BMW LED-lykter. Veldig gode lykter på bilen. De sorte detaljene fortsetter. Det sorte vinduslister. Som standard på M240i så får du da M-speilene, som bygger ut inn til vinduslistene. Veldig tøft. Sporvidden på denne, den noe bredere som standard på M240-kupéen. Den da 9 mm foran og 4 mm bak. Som standard på M240i så har du en spoiler som kommer med. Fine betegnelser her. Så har du en ny lykt, eller nye baklykter. Dette jo faceliften. Det jo 23-modell, førstegangsregistrert 22. Men den har fått faceliften. Det jo en tøff diffusor med 2 endestusser. Det jo en potte på hver side, men de bygger ut og blir større. Veldig maskulint og fint. På denne så sitter det noen pene 19-tommer felger. Det røde kalipere. Det jo på 240i så får du større M-Sport-skiver enn på standardutgaven. Det jo 348 mm foran og 345 bak. Hvis du velger å oppgradere til Pro-packagen så får du enda større skive foran. Da får du 374 mm. Jeg vil ikke si at det nødvendig, men det en mulighet med Pro-packagen. I tillegg til tidligere nevnt bredere hjulbuer. Det en ting som jeg vil si løfter denne bilen kontra å velge å gå for en M2 jo vekta på den. Biler blir veiende mer, men denne veier totalt 1690 kilo, mens M2 derimot veier 1725 kilo. Så det en liten vektdifferanse der, men bilene blir tyngre, og det jo veien de fleste nye biler går nå. Vi må jo høre på motorlyden på denne bilen. Martin, start opp bilen! Kult. Det jo mye filtre som gjør at det ikke like mye lyd på nye biler I dag. Men denne har ikke en softlimiter, så det betyr at du får den til mellom 60-7000 omdreininger. Så la oss høre på revinga. Martin, rev litt nå. La oss ta en titt på interiøret I bilen. Her ser vi jo de velkjente setene til BMW. Godt med polstring. Og det som litt tøft at de har valgt å ta sømmene på setebeltet I tillegg. De matcher med de blå sømmene I setet. Starter med setene. Her sitter jeg veldig godt. Det godt med polstring på siden, som støtter opp I svinger. Det myke nok sitteputer, slik at jeg sitter godt, og her kan jeg sitte I flere timer. Det nok med innstillinger på siden, det korsryggsstøtte, du kan få under låra. Masse gode innstillinger, her finner du en god sitteposisjon. Det I tillegg memory på setet. Litt av utstyrspakka på denne da. Det masse utstyr. Du har soltak, du har blindsoneassistent, du har varme I rattet, head-up display, så det en godt utstyrt bil. Denne har jo faceliften av infotainment-system I bilen. Så her ser du at du har fått et curve display som går hele veien. Det jo en oppgradering. Ellers jo det meste velkjent, hvis du kjent med BMW. Det jo noen fysiske knapper på midtkonsolen her. Det Sport, Komfort, Eco Pro. Du har det kjente hjulet som du styrer skjermen med her. Så har du jo muligheter til å ha flasker og kopper. Ellers det noen kule detaljer her. Det jo Ambilight-system I bilen, hvor det blir forskjellige typer lysfarger, ettersom hvilken farger du vil ha på. En annen litt tøfting jo at den blinker rødt.
godt når du tar opp døra, så det noen enkle detaljer som oppgradert i denne bilen. Jeg tenker vi egentlig klare for å ta en kjøretur. Denne bilen her har jo en 8-trinns automat girkasse. Den satt opp på stålfjærer. Det ikke adaptivt understell. Det må oppgraderes på Pro-packagen. Men bilen sitter utrolig tight, og for dere som kjent med BMW, så jo de kjente knappene. Du har kjøresystemet EcoPro, Komfort, Sport og Sport Plus. Akkurat nå kjører jeg Komfort. Jeg kan enkelt sette den i Sport. Da vil den gire ned, få opp turtallet. Rattet blir tyngre. Ja, den sitter bra, altså. Jeg har kjørt både M2, den samme årsmodellen. Og jeg vil si at denne overrasker meg. Den har jo noe mindre ytelse. Men det jo B58-motoren, så det nok med tork, nok med kraft. Det en god lyd på den. Det mye kjøreglede i denne. Så hva synes jeg egentlig om denne bilen? Denne bilen her, for å gjøre det klart, har jo en prisantydning på ca. 800 000. Akkurat nå ligger det ingen bil ute på Finn, men estimert i 800 000. Skal du ha M2, så må du opp en 200 000, i hvert fall. Dette jo ca. en 2 år gammel bil, men den holder seg ok i verdi. Jeg synes du får veldig mye bil for penger. Grunnen til det fordi du får rekkesekser på denne. Det en 370 hester. Du får masse power. Det B58-motoren, så den solid. Forhåpentligvis lite feil fremover. Det mye kjøreglede, sitter godt, masse utstyr. Så hvis du ikke har det store behovet for å ha de litt bredere hjulbuene, litt større motor, litt mer ytelse, så ikke strengt tatt nødvendig. Men igjen, spørs hva du prioriterer. Jeg setter stor pris på at du har sett på videoen her nå. Jeg håper du kan gå inn og abonnere på kanalen, og følge meg videre og like videoen. Jeg vedlegger Instagram i bioen. Takk for nå, og vi ses.